Kolsåstoppen kan med sikkerhet sies å være Bærums fremste landemerke. Synlig nesten uansett hvor man befinner seg i kommunen. Kjent for et aktivt klatremiljø, et fantastisk turområde for folk flest, og et spesielt interessant område geologisk sett. Kolsåstoppen som fjell er kanskje ikke så imponerende med sine 387 meter på det høyeste, men allikevel klarer det å fascinere, inspirere og utfordre til aktiviteter ganske så fjernt fra vår hverdag ellers. Nordre topp er det høyeste området, men søndre, som er noe lavere, nok har det største aktivitetsnivået. Kolsåstoppen og Dæhlie tilhører et felles landskapsvernområde, og vi velger å legge hovedvekten av vår presentasjon til nettopp dette området. Området ligger innenfor det såkalte Oslofeltet, som gjennom en flere hundre millioner års prosess har antatt sin nåværende form. I en periode hvor kloden ble kjølet ned, begynte overflaten å slå store sprekker. Blant annet den revnen i landskapet som i dag danner Oslofjorden. Ut gjennom disse spaltene fikk vi også vulkanske utbrudd. Et av områdene var Ullernåsen, som vi i dag antar er utbruddstedet for lavastrømmene over Kolsås. Basalt og rombeporfyr heter bergartene som i dag danner de øverste lagene av Kolsås, med rombeporfyr på topp. Denne bergarten er meget slitesterk og også årsaken til at Kolsås fremdeles fremstår som en topp. Svakere bergarter rundt har måttet gi etter for noen hundre millioner års slitasje. Vi skal se litt nærmere på tilblivelsen av rombeporfyr, som i verdenssammenheng er en sjeldenhet. Den finnes ellers kun på Kilimanjaro i Afrika og i Antarktis. På stort dyp i et kammer av smeltemasse dannes feldspat. Dette kalles magmakammeret, hvor det har god tid til å få vekst av ganske store feldspatkrystaller. Så skjer det etter det annet. Det blir et utbrudd. Massen av smelte og krystaller blir slynget oppover i et vulkansk utbrudd. Og kommer da ut på overflaten som en lavastrøm. Og krystallene flyter med som tømmerstokker i en elv. Og oppe på overflaten blir det bråavkjøling. Og da kan vi si at disse feldspatkrystallene fryses inn i grunnmassen. Nå har det jo vært flere perioder med istid siden dette skjedde. Men etter siste istid sto sjøen ca. 210 meter høyere enn nå, og Kolsås var da en øy som stakk opp av havet. Denne maritime grense kan vi i dag ane i terrenget, og går på grunn av dens anslåtte alder under betegnelsen 10.000 års skille. Her sett rett opp under åsen, bak Dalbo gård. Det kan jo også nevnes at moderne petroleumsindustri, som Statoil representerer, benytter seg av de spesielle forholdene i Oslofeltet og Kolsåstoppen i sin forskning.
De første synlige merker etter menneske i området finner man ved Dalbo gård. Her har bronsealdermennesker fra ca. 3000 år siden ristet inn figurer på svaberg som stikker fram i bakken. Helleristningene viser blant annet skip, solhjul og skålgroper. Rett bak helleristningene går stien opp til Gråmagan, som er området for en av fire bygdeborger. Vaktposter her hadde kontroll med blant annet båtferdselen i Oslofjorden. Dersom røvere ble observert, var det bare å samle det man hadde av unger, husdyr og mat, og komme seg opp og innenfor borgområdet. Herfra kunne man så forsvare seg og sine. Ved varsling om større farer og angrep ble vardetenning benyttet. Nordre topp på Kolsås er et slikt gammelt vardesten, og ved markeringen av 2000-årsskiftet var det samling her, hvor blant annet professor Arne Næss holdt en tale for de godt over 1000 frammøtte. Takk. Takk for meg, og gratulerer med at dere har kommet hit. Bravo! Varden på Kolsås var i orden så sent som i 1788. Mange mener at opphavet til navnet Kolsås stammer fra en kar som bosatte seg under Kolsås, og som da hadde navnet Kål. På gården Kolsberg ved Kolsås stasjon er det gjort funn som tyder på at det i alle fall har vært bosettinger her i minst 1500 år. Først midt på 1800-tallet ble området bebygget av ikke-bønder. De første bosatte seg da rundt Toppås. Den første arrangerte fotturen til Kolsås var Uppsala-studenter på besøk i 1852. Det sies at dette var et svært så lystig lag, som etter en bedre frokost på Helgerud besteg toppen i spredt orden. Nå er også tiden inne for kunstnerne til å oppdage området, og sommeren 1886 var gården Fleskum samlingssted for noen av de mest aktive på denne tiden. Kitty Kielland, Harriet Backer, Gerhard Munthe, Eilif Pettersen, Christian Skredsvik og Erik Wernskjold. Dæhlibanen og Kolsåstoppen var gjennomgangstemaer, og her ser vi kanskje det mest kjente fra denne tiden, gutten med seljefløyten, malt av Christian Skredsvik. Som det også er reist en informasjonsplate om på stedet hvor bildet ble malt. Vi unner oss også et aldri så lite glimt ifra Fleskum av i dag. Den franske maleren Claude Monet besøkte Sandvika vinteren 1895 og ble fascinert av Kolsåstoppen på grunn av dens særegne profil, og endte opp med 13 malerier og utallige skisser. De fleste ble for øvrig malt fra området der Helgerud kirke står i dag. Starten på klatringen i Kolsås regnes til 16. oktober 1904. Da kom noen unge mennesker med toget til Sandvika med hampetau og spikerstøvler. Og deretter bar de videre med apostlenes hester til Kolbladet i det nedre sydstupet og Bratteggen i det øvre. Siden den gang har Kolsås spilt en sentral rolle for norsk klatresport, også som treningsområde for de helt store ekspedisjonene. Det at Bærumsbanen sto ferdig i 1930 bidro selvfølgelig en del til den økende interessen. Det kan jo være morsomt å nevne at på denne tiden var det planlagt oppføring av en restaurant på toppen av Søndre Kolsås. Dette ble også godkjent, men etter at byggherrene fikk avslag på søknaden om skjenkebevilgning, ble hele prosjektet droppet. Og godt var vel det. Derimot ble en enkel kafé bygget. Café Kringsjå eksisterte før og etter krigen og ble benyttet av klatrere og turgåere. Den lå på den siste avsatsen før toppen av Søndre Kolsås. Varene ble fraktet opp ved hjelp av løypestreng og håndsveier. Og virksomheten er nå en saga blott. Hytta som så absolutt er oppegående i dag er Kiff-hytta.
Denne ble prisbelønnet under verdensutstillingen på Frogner i 1914, kjøpt av Christiania Idrettsforening, som ga opphavet til navnet. Og hytta eies i dag av Ungdommens Røde Kors i Bærum, og er et yndet tursted for familier med nistepakke. Eller som her, med overnattingsgjester fra den lokale barnehagen. Kolsås klatreklubb disponerer også deler av hytta. NATO ble etablert på Kolsås i 1954, som et resultat av den kalde krigen, og er vel kjent for de fleste. Også det faktum at anlegget inneholder store haller inne i fjellet. Da NATO avviklet her i 1994, overtok Hærens forsyningskommando og Forsvarets tele- og datatjeneste, og som i dag går under betegnelsen Kolsås militære leir. Fransefoss, som etablerte seg i 1919, har også store deler av sin produksjon inne i fjellet rundt Kolsås. De er i dag videreførere av Bærums gamle tradisjon med kalkutvinning, samt avdelinger for pukk og gjenvinning. Men Bærum kommune har også sin lille hemmelighet inne i Kolsåsfjellet. Drikkevannsreserve for et par døgns forbruk skal sikre oss i en eventuell krisesituasjon. Strategisk plassert på baksiden av Kolsås ligger Kolsås skisenter. En moderne bakke beregnet for alpint, snowboard eller telemark. Med varmestue og eget skitrekk for barn. Vi kan også nevne at bakken ble etablert av Stabekk Idrettsforening allerede i 1946. Og var kjent for det årlige blåveisrennet som ble holdt fram til 1981. På sommerstid er dette også et bra utgangspunkt for turer til både Nordre og Søndre Kolsåstopp. Vi tar en veldig rask tur opp til Nordre Topp, som er Kolsås høyeste punkt. Med en alldeles fantastisk utsikt også her, og med store muligheter for å nyte stedet og være litt for seg selv. Gårdsplassen i Sydstupet har vært startpunktet for kjente navn som Peder Zapffe, Arne Næss junior og filosofionkel Arne Næss, som det er det i dag for de som tar sine første forsiktige grep i veggen. Pause. Hæ? Jeg har jo kjørt. Det var det verste. Å gå ned. Begynne med det. Det var absolutt det verste. Med sine om lag 200 forskjellige klatreruter med vanskelighetsgrad opp til 8+, er Kolsåsfjellet i dag ikke bare for øvelse, men et sted som utfordrer, og derfor også besøkes av klatrere med forskjellige nasjonaliteter. Het is heerlijk klimmen hier, met het zonnetje en de mooie rots. Fantastisch! Men Kolsås er jo først og fremst et tursted for folk flest, med et utall av stier å velge blant.
Dersom man også vil ha med seg litt kunnskap på veien, kan vi anbefale å starte ved Jettum stasjon. Her finner du startpunktet for en geologisk sti som kan følges helt til Søndre Topp via 10 informasjonsplater satt opp i terrenget. Skoleklasser er stadig å se langs denne løypa, som er lagt inn som en del av pensum. Det er nesten alltid folk på vei i fjellsidene. Til og med 17. mai har befestet seg sånn treffdag for i hvert fall denne gjengen. Og her med lokalhistorikeren Harald Kolstad i spissen. Ja da, påskemorgen kan også være en fin anledning for et besøk på toppen. Helgerud kirkes menighet startet denne tradisjonen for noen år tilbake sammen med sogneprest Sindre Eide. Her på trompet for anledningen. Vi tar også med et par kuriositeter i filmkunstens navn. Så fredet kan man si at det er de og Kolses område er, at det ved flere anledninger er benyttet i spillefilmsammenheng. Her fra Når villdyret våkner med Charlton Heston i hovedrollen, rett ved gammelloven på Dalbo. Og et lite kutt fra den norske spillefilmen De dødes tjern. Dette er fra Steinskjern på baksiden av Kolsås. Fleskummalerne har vi vært inne om tidligere, og i dagens Dæhlie-område finner vi kunstnere innen forskjellige kategorier. På plassen Rølles holder Sverre Hol til, og han arbeider blant annet med lydskulpturer, hvor et av de seneste arbeidene er å se på Eiksmarka skole. På Søndre Skotta bor maleren Tore Furulund, og her representert med noen få arbeider, blant annet fra en utstilling i Galleri Håken. Også et stenkast fra Dæhlievannet, nærmere bestemt i Seljefløyten, bor pianisten og komponisten Wolfgang Plagge. Han forteller villig om betydningen av å bo i et område som gir inspirasjon i sin kunstneriske hverdag. Det er et veldig fint og stillferdig miljø, og tett opp til marka og det hele, så jeg har de tingene jeg trenger her for å kunne være en skapende kunstner. Jeg holder til nede i hulen min og lager musikk, og jeg forsøker også da å lage ny musikk. Det er en virksomhet som forutsetter ganske mye tid til å kunne reflektere, og hva er da bedre enn å kunne ta en tur ned til Dæhlievannet og ta den tiden, eller la den tiden ta igjen. Det er et helt nødvendig gode for meg å kunne arbeide i og med naturen, ettersom musikk jo er en form for naturlig kommunikasjonsmiddel. Thank you.
Og vi velger å følge Wolfgang Plagges råd og lar tiden ta igjen i en kort avsluttende sekvens fra Dæhlie-området som er i stand til å gi de fineste øyeblikk uansett årstid. Takk for følget.